Feministbestund nummer 6, Matteus 20. Fra vers 8. Og ta han kalla til sunnar 12 læresvøynar, gav han ta en mått imot øvrønnen andun at kasta tar ut, og grøa öll slå av sjuku og öll slå av ilsku. Nå navnene tja de 12 apostlene hese. Hinn fyrste, Simon, som kallar Petur, og Andreas, bror hansara, Jakob, sonur Zebedeusar, og Johannes, bror hansara, Filippus, og Bartolomeus, Thomas, og Matteus tottlaren, Jakob, sonur Alfeusar, og Lebeus, hvers tilnavn vær Tadeus, Simon Kanaanitten, og Judas Iskariot, som øysten svoik han. Hesar 12 sendte Jesus ut, og beit ham sigande, og så videre. Så stod til 0 pluss 4 ressak andanen i Guds åre. Jesus Kristus, sonur Guds, okkara Herre frelsare, kjemur til gjerrar, velisar 12 apostlar. Han velisar ikke 6 kvinner og 6 menn, han velisar 12 menn. Venda javnstøvan her, hansara og pafund, så hei han funnet på hana sjolver her, men det gjør det han slett ikke. Han tror ikke på hans javnstøvan her kjøttkul. Kvart i gamla testamentet eller nudja. Det er ikke rom for henne i Guds åre nekastan. Ångastan. Hon er kommet ut ur djevelsens munne. Hon er kommet inn i førjar jøkken frekka koner, ljautar koner. Hon er kommet inn i førjar jøkken fatt som avnokta Guds år, som avnokta Jesus. Etla som blinde til å stande i sin javnarflotsen her, framsøkt, tjauelde. I Guds år gir hun ikke plass. Det er ikke til at man vanvir koner i behøver ikke. Guds år prøyser når gav var koner. Men vi som kjenner Guds år, vi vet hvor hun er. Det sa jeg da. Det er ikke noe restsaker. Det er ikke Jezebel. Hva stender om Jezebel? Det stender 8 om henne privatliv. Hva skal hun gjøre det? Hun får ta og maleise. Hun hukte ut og vinddeie. Hun får maleise. Hun har ikke annet gjøre. Maleise og hukte. Og Jakob misbrukte myndløkken som mannen og kjasser, Ahab, og gjør det avnåtler, stjål og lei, og maleise. Så det saker. En godlig kvinne, hun fortulger opp, hun stakast, hun huslig, hun røker huset, kjenner seg plass. Mæver henne sitter med linnar eldste landsens. Teker avgjer. Ja, mæver henne. Hikk bare sin drattur. Hikk alt tro sjår rattur. Forsvar rattur. Og ta så fatakslitt. Ta bo i til krøysen. Ta av folk som holdt godsøtande. Takka i gode for hvem bremmåla, hvem størst. Sunkårende for ut og takka av at de kom inn. Og ånden skyldest. Ånden. Det var ett ut av 100 kjønnabonden. Og det var så stor skam og det var retten at han lorst enda kona som runde fra sin mann måtte flytta til Danmark eller til Grønlands. Ja, takk og lov.
Og du bara være her, omgang du kom atter. Stinkande teis. Det er ikke fantelse i det. Ikke fantelse i det. Sjålt det som kallar seg kristen, halda seg hava rett til å rymma. Talmenn. Det er det.